Fire grunnleggende begreper for markedsanalytikere. I dag skal jeg introdusere de fire mest grunnleggende begrepene du må kjenne om du skal analysere markedet for et gode. Nemlig om godet er alternativt eller komplementært, og hva det har å si for etterspørselens priselastisitet og krysspriselastisitet. Formålet med markedsanalyse er ofte å kartlegge handlingsrommet en bedrift har til å endre pris på godet de produserer uten å tape inntekter, eller hvilke hensyn de må ta ved prissetting av godet om de ønsker å øke inntjeningen. De to elastisitetsbegrepene vi skal se på nå, er måter å måle markedets oppførsel på slik at vi kan tallfeste forventet endring i omsetning av et gode, gitt en viss endring i pris på godet selv, eller i prisen på et annet gode. Det er da helt avgjørende om de to godene er alternative eller komplementære i bruken, eller om de rett og slett ikke har noe med hverandre å gjøre. Jeg skal først introdusere den matematiske definisjonen til de to begrepene direkte priselastisitet og krysspriselastisitet, og deretter bruke dem i et par talleksempler som representerer et par alternative goder og et par komplementære goder. Her ser vi at definisjonen på den direkte priselastisiteten er forholdet mellom prosentvis endring av kvantum etterspurt av et gode og prosentvis endring i prisen til det samme gode. Når vi senere bruker ordet priselastisitet alene, er det underforstått at det er den direkte priselastisiteten vi snakker om. X1 er kvantum omsatt av gode 1 i antall enheter, og det er gjerne da per tidsintervall. Og P1 er pris på gode 1 i kroner per enhet. Vi viser at det er det samme gode ved å bruke den samme fotskriften, tallet 1, på både etterspørselen og prisen. Det samme tallet går igjen i fotskriften på elastisiteten. 2-1-tall der viser at det er snakk om sammenhengen mellom omsetning og pris for ett og samme gode. Priselastisiteten måler hvor mye omsetningen av gode endrer seg i prosent, når markedsprisen øker med 1%. Denne sammenhengen gjelder når omsetningen av gode kun påvirkes av endring i sin egen pris, mens alle andre markedsforhold er uendret. Siden en økning i prisen gir en nedgang i etterspørselen, vil priselastisiteten alltid være negativ. Vel, nesten alltid. Men unntakene er ganske sære, og til vanlig ser vi bort fra det. Etterspørselens prisfølsomhet kan uansett variere mye fra nesten null til et stort negativt tall. Og dette er definisjonen på krysspriselastisitet. Nå er prisvariabelen P2. Pris på gode 2 i kroner per enhet, mens X1 fortsatt er kvantum omsatt av gode 1 i antall enheter per tidsintervall. Vi ser at definisjonen på krysspriselastisiteten er forholdet mellom prosentvis endring av kvantum etterspurt av et gode og prosentvis endring i prisen til et annet gode. Vi bruker fotskrift for å vise at vi snakker om forskjellige goder. Du ser også i fotskriften på elastisiteten, der et 1-tall og et 2-tall viser at nå er det snakk om sammenhengen mellom omsetningen av et gode og prisen på et annet. Krysspriselastisiteten måler hvor mye omsetningen av et gode endrer seg i prosent, når markedsprisen til det andre gode øker med 1%. Krysspriselastisiteten er spesifikk for et hvert par av goder, og gjelder når alle andre markedsforhold er uendret.
Krysspriselastisiteten kan være null, positiv eller negativ, avhengig av om godene er uavhengige, alternative eller komplementære i bruken. To goder er alternative i bruken dersom begge godene oppfattes som gode erstatninger for hverandre, slik at du kan velge enten det ene eller det andre. Et eksempel på dette kan være to matvarer, som her poteter og pasta, som begge er egnet til middagsmat, om enn i forskjellige retter. Du kan velge et kosthold som inkluderer hyppig bruk av begge alternativene, eller spesialisere deg på bare ett av produktene, alt etter smak og behag. For nesten alle konsumgoder finnes det alternativ, og konsumentenes preferanser over disse alternativene kan variere en god del. Er to goder fullkomment alternative i bruken? Ser konsumenten ikke forskjell på dem i det hele tatt, og legger derfor kun pris til grunn for valget mellom dem. Det betyr at etterspørselen etter disse godene er meget følsom for prisforskjeller mellom dem. Det vil bare være mulig å få avsetning for begge produktene dersom de koster det samme. Etterspørselen etter Coca-Cola er antagelig sterkt påvirket av at Pepsi ligner så mye på Coca-Cola, at mange konsumenter oppfatter dem som identiske. Hvis prisen på Coca-Cola stiger, mens prisen på Pepsi forblir som før, vil sikkert mange coladrikkere bytte fra Coca til Pepsi. Altså, blir Coca dyrere, går etterspørselen etter Coca skarpt ned. Vi sier at etterspørselen etter Coca-Cola er priselastisk. Nå skal vi se på et talleksempel, priselastisiteten til Coca-Cola. Vi lar X1 representere omsetningen av Coca-Cola i antall halvliters flasker per dag i en gitt studentkantine, mens P1 er prisen på halvliters flasker Coca-Cola i samme kantine i kroner per flaske. La oss si prisen til Coca-Cola har økt fra 25 til 30 kroner per halvlitersflaske, og samtidig har omsetningen falt fra 500 til 150 flasker per dag. Vi regner ut prisendringen og omsetningsendringen i prosent. Da finner vi ut at prisen har økt med 100% ganger 30 minus 25 delt på 25 er lik 20%. Samtidig har omsetningen sviktet med 100% ganger 150 minus 500 delt på 500 er lik minus 70%. Det gir denne priselastisiteten. E11 er lik minus 70 delt på 20 er lik minus 3,5. Omsetningen av Coca-Cola har altså sunket 3,5% per prosent økning i prisen. Vi regner omsetningen til et gode som elastisk når omsetningen synker med mer enn 1% per prosent prisøkning. Og nå skal vi da se på et nytt talleksempel der vi skal se på krysspriselastisiteten til Pepsi med hensyn til Coca-Cola-prisen. For å igjen illustrere hvordan disse to godene henger sammen. Siden Coca-Cola og Pepsi er så like produkt, vil de fleste forbrukere oppfatte dem som nær eller fullkomment alternativ i bruken. Derfor vil etterspørselen etter Pepsi være kjennetegnet av positiv krysspriselastisitet mot Coca-Cola. Når Coca blir dyrere, øker etterspørselen etter Pepsi, så lenge alt annet er likt. La oss si Pepsi og Coca kostet like mye og delte markedet likt mellom seg før prisendringen på Coca, og at Pepsi har overtatt hele den markedsandelen Coca har tapt. Vi så her i sted at prisøkningen på Coca var 20%, mens
Omsetningssvikten var 70%. Siden de to i utgangspunktet delte markedet likt seg imellom, betyr det at omsetningen økte 70% for Pepsi Cola. Da blir krysspriselastisiteten for Pepsi mot Cola E1-2 er lik 70/20 er lik 3,5. Altså at omsetningen av Pepsi har økt 3,5% per prosent økning i prisen på Coca-Cola. Så vil vi se på komplementære goder. To goder er komplementære i bruken dersom du ikke kan velge det ene uten at du også velger det andre. Og begge godene oppfattes som mer eller mindre verdiløse når det andre gode ikke er tilgjengelig. De mest ekstreme eksemplene på dette er goder vi vanligvis kjøper i par, som hansker og sko. Vi oppfatter rett og slett ikke en høyere sko alene som et fullverdig produkt. Det er et par sko vi etterspør når vi handler sko. Det finnes mange eksempler på at teknologi knytter ulike produkter og tjenester sammen til pakker vi ikke kan dele opp. Jernbaneskinner er verdiløse uten tog, og vice versa. Mobiltelefoner er verdiløse uten mobilt nettverk, og vice versa. Når denne presentasjonen lages, står Norge oppe i en teknologisk revolusjon når det gjelder biler. Salget av elbiler har virkelig tatt av det siste året. Med det har vi fått et nytt fenomen kalt rekkeviddeangst, som er frykten for at bilbatteriet skal bli utladet før man når neste ladestasjon. Det bygges for tiden ut et nettverk av ladestasjoner i ekspressfart, men likevel må elbileiere fortsatt planlegge turen når de skal ut på langtur, om de ønsker å unngå trøbbel med rekkevidden. Om et par år er kanskje det et tilbakelagt stadium. Men det viser at elbiler og ladestasjoner er komplementære goder, og at mangel på ladestasjoner kan hindre salg av elbiler, for eksempel i distriktene. Vi skal nå se på et talleksempel på priselastisiteten og krysspriselastisiteten til et komplementært gode. Så vi skal se på priselastisiteten først til bensin. I dette eksempelet står X1 for omsetningen av bensin ved en gitt bensinstasjon i 1000 liter per døgn, mens P1 er bensinprisen i kroner per liter. La oss si at bensinprisen har økt fra 12 til 15 kroner per liter. I løpet av måneden etter falt omsetningen ved vår bensinstasjon fra 120.000 til 114.000 liter bensin per døgn. Dette gir en prisøkning på 100% ganger 15 minus 12 delt på 12 er lik 25%. Mens omsetningen har falt med 100% ganger 114 minus 120 delt på 120, som er minus 5%. Det innebærer at priselastisiteten er minus 5 delt på 25, som er minus 0,2. Så omsetningen har sunket 0,2% per prosent økning i prisen. Når priselastisiteten er så liten som dette, det vil si at tallverdien er mindre enn 1, sier vi at omsetningen av gode er uelastisk. En forklaring på den lave priselastisiteten er at de som kjøper bensin ikke uten videre kan velge et alternativ. De kjører bensinbil, og skal de bytte til et annet drivstoff, må de bytte bil, noe som ikke er gjort i en håndvending. Hva har det å si for krysspriselastisiteten mellom bensinbiler og bensin? Bensin er blitt dyrere, mens alle andre priser er konstante. Da har det blitt relativt dyrere å eie og bruke en bensinbil sammenlignet med andre typer kjøretøy. Kanskje er elektrisitet et alternativ.
Men skal konsumenten kunne ta i bruk elektrisitet som drivstoff til sitt kjøretøy, må simpelthen kjøretøyet byttes ut. Bensinbilen kan ikke kjøre på elektrisitet. Men hvis alle som eier bensinbiler plutselig skulle ønske å selge bilene sine, bryter bruktbilmarkedet sammen. På kort sikt er eierne av bensinbiler låst fast i bensinteknologien. Men når de skal kjøpe bil neste gang, kanskje de bytter til elbil, og dermed til strømfyrt transport. Det betyr at når bensin blir dyrere, går salget av nye bensinbiler ned, mens salget av nye elbiler går opp. Dette viser at etterspørselen etter bensinbiler er kjennetegnet av negativ kryssprisselastisitet mot bensin. Når bensin blir dyrere, synker etterspørselen etter bensinbiler. Men merk deg at det betyr mye om det finnes et alternativ til bensinteknologien. Og da skal vi se på et talleksempel. Kryssprisselastisiteten til bensinbiler med hensyn til bensinprisen. I vårt eksempel så har bensinprisen økt fra 12 til 15 kroner per liter. Samtidig har elbilteknologi blitt tilgjengelig. Sammensetningen av bilparken er i rask endring. Antallet elbiler på norske veier er fordoblet på ett år, mens salget av nye bensinbiler har falt. La oss si fra 10.000 til 9.750 biler per måned. Bensinprisen har altså økt 100%, gange 15 minus 12 delt på 12 er 25%. Mens bensinbilsalget har falt 100%, ganger 9.750 minus 10.000, delt på 10.000 er minus 2,5%. Så kryssprisselastisiteten blir da E12 er minus 2,5 delt på 25, er lik minus 0,1. Omsetningen av bensinbiler har falt med 0,1% eller 1 promille for hver prosent bensinprisen har steget. At denne kryssprisselastisiteten er negativ henger sammen med at bensin og bensinbiler er komplementære goder. Den lave kryssprisselastisiteten viser at tilpasning til endrede bensinpriser tar tid. Men hvis de endrede prisforholdene i markedet vedvarer, kan tilpasningen skyte fart med tiden. Da blir kryssprisselastisiteten også større i absolutt verdi. Godeprisen og omsatt kvantum avgjør hvor mye bedriften tjener på salg av produktet sitt. Inntjeningen er pris multiplisert med omsatt kvantum. Når pris og omsatt kvantum endrer seg samtidig, vil det påvirke inntjeningen direkte. Økt godepris vil isolert sett føre til økt inntjening, mens redusert omsetning vil føre til redusert inntjening. Så hva blir nettoeffekten? Vi uttrykker inntjeningen slik, med variabelnavn for pris og omsetning. Inntjeningen er simpelthen produktet av de to variablene. Priselastisiteten måler markedets respons på en prisøkning på 1%. Så vi må vite hva prisen blir når den har økt 1%. Ny pris ved 1% prisøkning er P1 ganger 1 pluss en hundredel. 1% er det samme som en hundredel, og vi legger til den gamle prisen. Så lenge vi holder oss til 1% prisøkning, vil priselastisiteten gi oss antall prosent omsetningen har gått ned. For å unngå surr med fortegnene her, bruker vi absolutt verditegn. Da blir det lettere å huske på at priselastisiteten er negativ. Omsetningssvikten er absoluttverdien til
Priselastisiteten delt på 100. Dette trekker vi fra den opprinnelige omsetningen. Da blir ny omsetning x1 ganger 1 minus tallverdien av priselastisiteten E11 delt på 100. Ny inntjening blir produktet av ny pris og ny omsetning, som vist her. Når vi ordner leddene, ser vi at gammel inntjening, P1, X1, lar seg faktorisere ut. Det som avgjør hvilken vei inntjeningen endrer seg etter prisøkningen, er produktet av de to parentesene. For å se resultatet må vi gange dem ut. Når vi ganger sammen parentesene, får vi 4 ledd. Det siste leddet er lik det nest siste delt på 100. Det vil derfor få så liten betydning for sluttresultatet at vi kan se bort fra det. Da står vi igjen med dette uttrykket. Hvis en prisøkning på 1% eller et hvilket som helst multiplum av 1% skal føre til økt inntekt for bedriften, må denne betingelsen være oppfylt. Så medfører at det positive leddet, 1/100, må være større enn det negative leddet, som er tallverdien av priselastisiteten delt på 100. Da må det være slik at absoluttverdien eller tallverdien av priselastisiteten må være mindre enn 1. Konklusjon. En prisøkning på 1% fører til økt inntjening for bedriften hvis og bare hvis tallverdien av priselastisiteten er mindre enn 1, eller at priselastisiteten er større enn minus 1. Det betyr at økt pris gir økt inntjening kun når etterspørselen etter gode er prisuelastisk, som er det motsatte av priselastisk. Du husker kanskje at etterspørselen etter Coca-Cola var priselastisk. Er etterspørselen priselastisk, vil bedriften tape penger på å øke prisen på gode. Økonomisk betydning av krysspriselastisitet. Når prisen på gode 2 endrer seg, vil det ikke ha noen direkte innvirkning på inntjeningen til gode 1, men inntjeningen til gode 1 blir indirekte påvirket på grunn av effekten det har på omsetningen. Vi oppsummerer. Den direkte priselastisiteten måler hvor mye omsetningen av et gode endrer seg når markedsprisen på gode øker 1%, og priselastisiteten er nesten alltid negativ. Krysspriselastisiteten måler hvor mye omsetningen av et gode endrer seg når markedsprisen på et annet gode endrer seg 1%. Hvis krysspriselastisiteten er positiv, er godene alternative. Hvis krysspriselastisiteten er negativ, er godene komplementære. Etterspørselens prisfølsomhet kan variere mye, og er blant annet avhengig av i hvilken grad godene er komplementære eller alternative. Disse elastisitetsbegrepene forteller oss om en prisendring vil føre til økt eller redusert inntjening for et gode.